fashionabel. Festeteknikk med tidsbesværelse. Til dette festet til bruk for elektromontører trenges kun ett hull. Alle festene i snabelsystemet er bygget opp på én pluggdel, og er lette å fjerne ved behov. Stikksystemet. Bare én del og raskt montert. Profesjonell installasjon for ledninger. Én ledning. Også med avstand til vegg. To ledninger. Seks ledninger. 18 ledninger. For separate strømkretser eller blindrør er det nok å bruke noen få håndgrep og en euroklips. Alt er festet på et øyeblikk. Den monteringsklare samleholder. Også med dobbeltkammer for opp til 30 ledninger. En lynrask takmontasje. Lett å åpne nedenfra. For svak strømforsyning eller EDB-ledninger er det mulig å føye til ekstra rør på et øyeblikk. Sikker installasjon av kabelkanaler ved hjelp av kanalpluggen. Stikksystemet er den raskeste festemetoden for fleksible rør. Enkel eller dobbel på råbetong med tilstrekkelig avstand for innstrømmende ferdiggulvmasse. For stive rør, enkeltvis eller flere. Smekk! Det sitter, og kloke fagfolk vet at dette sparer tid og penger. Alt du behøver er et 6 mm bord. En elektromontør installerte 100 rørklammer for 50 meter stive rør i 4 meter høyde over hodet på 8 minutter ved hjelp av dette festesystemet. Euroklipp-system. Retningsgivende. Universelt. Plassbarne sammenføyning med pålitelig fastlåsing. Det er lett å skille euroklipsene. Tre håndgrep er nok. Klipses. Festes. Justeres. Euroklebeplaten klebes fast med klebebånd, festes med standard spesialplugg, for eksempel i gassbetong. Europlugg til stripsfeste. Et monteringstips. Kabelfester som kan løses igjen. Lett å løse uten verktøy. Festes på få sekunder for forskjellige typer anvendelser. Alle delene i Schnabel festesystem er laget av høyverdig kunststoff. For halogenfri og rustfri installasjon. Fra minus 20 grader til pluss 85 grader Celsius. På forespørsel, også i flammefast utførelse. Med høye uttrekksverdier, se bare selv. Schnabel. Festeteknikk med tidsbesparelse. Den som en gang har arbeidet med Schnabel festesystem, vil alltid senere bruke det.